Fremskrittspartiet sin leder Siv Jensen har nettopp vært ute og sagt at det er bedre på bygda enn på bygda. Problemet er bare at når Fremskrittspartiet lager politikk, så lager de en politikk som passer best for bygda. Blant annet det at man vil gi store skatteletter til dem som har aller mest fra før, og det at man fjerner formueskatten. Det er en politikk som er skreddersydd for folket på bygdø. Når det gjelder bygda, der vil Fremskrittspartiet fjerne bøndene sine inntekter med 70%. Og det betyr at hvis Fremskrittspartiet får regjeringsmakt og gjennomfører politikken sin, så vil familier på biltur i Norge i fremtiden ikke lenger kunne nyte synet av grønne enger og kyr som beiter i veikanten, men gjengrodde kulturlandskap og døde bygder. I tillegg så har Fremskrittspartiet tatt ordet for at man ikke lenger skal bygge vei i grisgrendte strøk på Vestlandet og i Nord-Norge, som de uttrykker det. Og dermed forverre konkurransevilkårene for fiskeri- og havbruksnæringen betraktelig. De har også tatt til ordet for å legge ned mellom 20 og 25 av kortbaneflyplassene langs kysten, noe som vil forverre hverdagen til folk og bedrifter i distrikts-Norge betraktelig. Markedsliberalismen vil ikke bevare Norgeskartet sånn som vi kjenner det i dag. Det at det bor folk i hele landet, det er et resultat av bevisste politiske valg. Vi i Arbeiderpartiet, vi ønsker å ta hele landet i bruk, også for fremtiden. Vi ønsker at by og land skal gå hand i hand, og at folk også i fremtiden skal ha valgfrihet til å bosette seg akkurat der man ønsker å bo, enten det er i byen eller på bygda.